Chọn ấy. Hvað fjóru það? 75 Það er aftur að heyra? Já. Hæ? Kom ekki að bli hæ? Ikke skyd når du kommer bort der. Du, ikke skyd. Nei, rett bak klado, og så rett ut i 19. Men en gang så du skyder, rett ut i huset. Eller bare ta hus med en gang. Ja, men du skyder ikke litt, og jeg stopper klado, så en sekund stopper skyder på andre. Klar! 10 sekunder! Tell ned 5-4 før du gjør det. 5-4-3-2-1 Ja.